Fredriksson, endelig får jeg si tilbake I trening på fotballbanen. Hvordan har det vært å komme tilbake og være her nede på La Manga? Ja, først og fremst det veldig hyggelig å være her nede. Med litt sol og gressbane, lukter gress. Så da våkner jeg litt instinktet for å spille fotball. Men ja, kroppen har kommet seg litt nå og var veldig ok å stå litt I mål I dag. Du har vært ute ganske lang tid nå, hatt en operasjon og har slitt både med rygg og skulder. Kan du fortelle litt om den prosessen som har vært der? Helt riktig, jeg har slitt litt med rygg og skulder og opererte rygg I november. Heldigvis gikk det veldig bra. Takk for en gang til for Nimi og kirurgen Trana som opererte meg. Så det, ryggen har kommet seg veldig og så har jeg hatt fantastisk oppfølging fra Lars Strømberg. Jobbet, kan si, knallhard nå januar-februar med Lars hver dag. Så det har tydeligvis liksom gitt resultat. Og nå du tilbake på fotballbanen. Hvordan føler du deg nå? Hvordan formen og hvordan utsiktene for å kunne være klar til comebacket I første divisjon? Jeg jo pålitelig selvfølgelig. Jeg føler meg bra når jeg står på fotballbanen. Jeg gleder meg til det å kunne stå virkelig 100% og se frem til å være klar til seriestart. Du gjorde en kjempesesong I fjor. Du vet hvordan nivået kommer opp. Og du har spilt på høyere nivå før. Du vet hva som skal til sånn sett. Hva tenker du nå om sesongen og spesielt også for din egen del å fortsette det fra I fjor? Ja, takk. Først og fremst. Hyggelige ord. Vi går jo imot en veldig, veldig spennende, veldig interessant sesong. Obos-liga en veldig spesiell liga. Det nesten alle kan rykke opp, nesten alle kan rykke ned. Så det veldig mange spørsmålstegn før seriestart og før vi da begynner med kamp om poeng. Så jeg synes laget har hatt en bra vinter hittils. Jeg håper at vi får en enda bedre marsmåned nå med hard trening og formstigning. Og ja, jeg ser jo veldig frem til denne sesongen. Det utrolig gøy å være tilbake I toppfotballen I Norge. Og for meg personlig det jo dette her veldig, veldig gøy å spille fotball.